Rasmus hang imponerende lenge under regnbuebjelken, og vant foran Stian og Merete. Etter 5 øvelser har både Rasmus og Stian 38 poeng, med Asle Olav og Astrid like bak. Klarer Toril og de andre å ta at dem i dagens øvelse? Nå har konkurransen virkelig begynt å tilspisse. Det er kun 2 øvelser at 4 de 4 beste møtes i en semifinale. Og så er klar for konkurransen Vet du ta? Ta godt imot deltakerne våre! Før vi går i gang med konkurranse 6, skal vi ta en liten gjennomgang på hvordan deltakerne våre ligger sammenlagt etter 5 øvelser. På 10. plass, Kristine med 25 poeng. På 9. plass, Sveinung med 27 poeng. På 8. plass, Hallgeir med 27 poeng. På 7. plass, Merete med 30 poeng. På 6. plass, Toril med 30 poeng. På 5. plass, Marit med 32 poeng. På 4. plass, Asle Olav med 33 poeng. På 3. plass, Astrid med 34 poeng. På 2. plass, Stian med 38 poeng. Og på 1. plass, Rasmus med 38 poeng. Astrid, når jeg snakket med deg på intervjuet og satt for alt det her, så sa du at du kom for å ordne god stemning, og du var ikke så gærent konkurransemenneske. Hva tenker du om det nå når du ligger så oppe i teten? Nei, jeg har ikke vært noe mer konkurransemenneske, altså. Og god stemning til oss har. Men det er jo ikke feil å ligge på 3. plass. Absolutt ikke. Kanskje det ligger noe inni deg lell. Kanskje innerst. Deltakerne har vært gjennom en del fysiske øvelser nå, der de har fått testet seg både i mental og fysisk styrke, nøyaktighet og treffsikkerhet. Det er på tide å koble på de små grå. Deltakerne skal få 7 spørsmål, der hvert spørsmål har 3 svaralternativ. For hvert riktige svar de gir, så får de ha på en treskive på stativet sitt. I del 2 av konkurransen her, så skal de gjette på noen gjenstander. Deltakerne har varmet opp. Høet er koblet på, og så er klar. Da starter oss kunnskapstesten Vet du ta? Og begynner med geografi. Første spørsmål. Svarthetta er Rennebus høgste fjell. Hvor høyt er den? Svaralternativ A, 1458 meter. Svaralternativ B, 1548 meter. Svaralternativ C, 1589 meter. Det kan jo du se det når jeg skriver. Nei, det ser jeg sikkert. Da kan blått lag få vise hva man har skrevet. C 1589. Rødt lag kan vise hva man har skrevet. Og så skrev jeg B 1548.
Gult lag. Og så skrevet B 1548. Grønt lag. Kan vise fram. Og så skriver vi B 1548. Og til slutt, hvitt lag. Hva har dere skrevet? A 1458. Og så bestemt oss. Da er det riktige svaret B 1548 meter. Rødt lag, gult lag og grønt lag kan sette en kloss på stativet. Bra med det. Spørsmål nummer 2. Hvor mange kommuner grenser Rennebu til? A 4, B 5 eller C 6? 5 eller 6. Ja, det er vel 6. Sunndalen kommer oss bort dem. Tror ikke det. Da må dere avgitt et svar. Blått lag. Vi skal ha skrevet. Så svart A 4. Rødt lag. Og så svart C 6. Da kan gult lag vise fram. Og så svart A 4. Da kan grønt lag vi skal ha skrevet. B 5. Og så kan hvitt lag vi skal ha skrevet. B 5. Det riktige svaret er B 5. Det er Midtre Gauldal, Oppdal, Tynset, Rindal og Orkland. Da kan grønt lag og hvitt lag sette på en kloss på stativet sitt. Orkla regnes som en av landets aller beste lakseelver. Og i Rennebu så kan du få storfisk fra Meldalsgrensa og helt til Udsberg. Etter flere år med liten fangst ble det i 2020 fisket store mengder med laks. Hvor mange tonn laks ble det fisket langs elva fra Orkanger og til Udsberg i 2020? Det er ikke B nå, det er 2 B. Det er ikke B nå. Det kan jo ha vært sånn riktig bra år da. Jeg skulle tippe, så ville jeg sagt at det ligger på rundt 20 tonn. Ja, 19 på der å se da. Minst det. Ja. Ja. Du vet, 3 B bare. Jeg tar en nederst. Prøv det. Skyt fra hoften. Da må alle avgitt et svar. Da starter vi med blå. Hva har dere svart? C 19,8 tonn. Lag rød. Og så svarer C 19,8. Gult lag. Hva har dere skrevet for noe? Og så svart C 19,8 tonn. Grønt lag. Dere kan vise. C 19,8 tonn. Og til slutt hvitt lag. Hva har dere skrevet for noe? C 19,8 tonn. Der var alle deltakerne enige til at de ville ha svaralternativ C. Men det var i 2018 at det ble fisket 19,8 tonn. Er du på jakt etter et nytt oppussingsprosjekt? På byggmaker.no finner du massevis av tips og råd til både store og små prosjekter. Engasjerte fagfolk står klare i varehusene våre til å gi deg gode råd på veien. Slipp løs håndverkeren i deg. Da går vi oss videre til folk og hendelser i Rennebu. Spørsmål nummer 4. Nærskogen landhandel flytta inn i Markastugu, og kundene fikk en større butikk og en kafé. Når åpna Markastugu? A. Mars 2016. B. April 2017. Eller C. Februar 2015. Jo, det er sikkert noe. Ja, det sies det. Jeg var der jo flere ganger i 2016. Jeg husker ikke jeg var på butikken, så kanskje fant jeg vet, så det er jo mye skjønn. Da må deltakerne ha begynt å avgitt et svar. Blått lag,
Du kan starte. A. Mars 2016. Rødt lag. Du kan få vise fram. A. Mars 2016. Gult lag. Snu tavla deres. Så svarer B. April 2017. Grønt lag. Hva har dere svart for noe? C. Februar 2015. Og hvitt lag. Hva har dere skrevet for noe? A. Mars 2016. Markastugget ble åpnet i mars 2016. Svaralternativ A. Blått lag, rødt lag og hvitt lag kan få sette på en kloss på stolpen sin. Ta oss i gang, da. High five. Spørsmål nummer 5. 19 år gamle Emilie Joramo fra Innset. Hun har spilt på det norske fotballandslaget siden hun var 15 år. Hvor mange kamper har Emilie per i dag spilt på aldersbestemte landslag? Svaralternativ A. 38. Svaralternativ B. 26. Svaralternativ C. 31. Det her er din hjemmebane. Nei. Jo. Nei. Innsett. Jeg Ja. tok Nærskogen nå. Nå har du sett Innsett her. Men jeg vet ikke. Hva er vanlig? Var det landskamper? Det er jo ikke så mange. 26, da. 26. Da må deltakerne avgitt et svar. Blått lag. Snu tavla deres. Og så svart B. 26. Rødt lag. Hva har dere svart for noe? Og så svart B. 26. Gult lag. Hva har dere skrevet ned? Og så svart A. 38. Grønt lag. Kan snu tavla deres. B. 26. Og til slutt hvitt lag. Hva har dere skrevet ned? B. 26. Her var det mange som tippa 26. Jeg hører litt fra siden her at det var noe diskusjon om at det her burde innsettingen hjelpe til med, Kristine. Ja, det synes jeg. Når jeg tok spørsmål om Nærskogen, så. Ja, men jeg vet ikke det der. Det her er ren og skjær gjetting. Men det riktige svaret, det er faktisk A. 38. Ja da! Poeng til gult lag. Nå så gærent. Ja. Vebjørn Rodal fra Berkåk ble i 1996 OL-mester på 800 meter. Han sprang inn til ny olympisk rekord. Hvor fort sprang han Vebjørn Rodal i Atlanta den kvelden? Svaralternativ A. 1:42,58. Svaralternativ B. 1:42,78. Eller svaralternativ C. 1:42,48. Det er du som er så gammel at du vet det her. Jeg sa det, ja. Det kjente jeg jo, men... Ja, jeg tror det. Da må deltakerne avgitt et svar. Blått lag. Kan dere vise svaret deres? Og så svart er A. 1,4258. Rødt lag. Hva har dere svart? Og så svarer C. 1:42,48. Gult lag. Hva har dere skrevet ned? Og så svarer A. 1:42,58. Grønt lag. Kan dere snu tavla deres? Og så svarer C. 1:42,48. Og til slutt hvitt lag. Hva har dere skrevet for noe? Og så svart C. 1:42,48. Det riktige svaret her var A. 1:42,58. Ja! Gult og blått lag kan sette på glass. Alltid stort på magefølelsen. Det var litt. Ja, jeg får bare inn. Regnbuesongen er spilt inn i mange ulike versjoner. Blant annet med vokalgruppa Pust med Jorunn Louise Husand. Til 17. mai i 2020 så laget Ole Kristian Hoseth en fantastisk digital versjon, der blant annet Heidi Skjerve og Tuva Borgedatter Larsen og en rekke andre dyktige regnbuemusikere deltar. Hvem har skrevet teksten til regnbuesongen?
Svaralternativ A. Eivind Bratseth. Svaralternativ B. Olav Buddeng. Eller svaralternativ C. Jon Gunnes. Jeg tror det er ganske lenge. Det må være det. Ja. Kjøpe den. Da må alle avgitt et svar. Blått lag, kan dere vise frem. Jeg svarer B. Olav Budeng. Rødt lag, hva har dere skrevet for noe? Og så skrev jeg C. Jon Gunnes. Gult lag, kan dere vise frem hva dere har skrevet? Da skriver jeg C. Jon Gunnes. Grønt lag, hva har dere skrevet for noe? A. Eivind Bratseth. Og hvitt lag, hva har dere skrevet her? A. Eivind Bratseth. Da ser vi at alle svaralternativer er brukt. Det riktige svaret her C. Jon Gunnes. Rødt lag og gult lag kan sette på en kloss på stolpen sin. Da har vi kommet til heimlig på nærskogen. Ja. For det er ikke nærskogen, Nei. eller nærskogen, eller... Nei, det er nærskogen. Det Ja. er nærskogen. Ja. Det er det. Og hvem er det som kommer til nå, da? Nei, nå har kommet til Kristine Fjelstad Gjervann. Det er oss. Nettopp flyttet hit igjen med 2 unger og mann og en del dyr. En del dyr. Ja. Hvem har Kristine, da? Hva vil du fortelle om deg selv? Jeg er 22 år. 22 år. Konkurransens yngste. Ja. Og jeg har ikke tida til å sitte rolig. Nei. Så jeg er stort sett aktiv hele tida. Aktiv hele tida. Ja. Hva har du tenkt å begynne med på nærskogen, da? Jo, her så har jeg begynt litt. Jeg har nå 3 hester, og så har jeg 5 gjet og noen kaniner. Og så skal vi begynne med melkeproduksjon med kyr etter hvert. Da. Og du skal være med i Regnbuemesteren, du? Det skal jeg. Så artig. Ja, jeg gleder meg til det. Hva gjorde at Kristine skulle være med på Regnbuemesteren, da? Nei, når de ringte og spurte meg, så tenkte jeg at jeg kan heller angre på noe som jeg har vært med på, enn noe som jeg har vært å si nei til. Ja, enig. Ja. Så da tenkte jeg at det her må jeg bli med på. Ja, sant. Så artig. Ja. Det er jo, noen kan jo gruse litt. Ja. Men det gjør ikke du. Nei, ikke egentlig det. Nei. Må nå bare håpe til. Ja. Kan gruse rett før igjen. Det kan du gjøre. Ja. Du vet jo ikke hva du skal. Nei, jeg vet ikke hva jeg skal. Altså. Jeg tar alt som det kommer. Ja, de får bruke energi på gruset. Ja. Jeg ligger ikke nattvaken. Godt å høre. Ja. Men hva er dine sterke sider, da? Jeg er sta. Du er sta? Ja. Der kommer en jammen med langt med. Ja, det er det. Jeg har funnet ut det kommer langt med å være sta. Ja. Altså, jeg er nå utadvendt og går godt i lag med mange forskjellige personer. God egenskap. Ja. Og så tror jeg at jeg har en sterk kropp. Ja. Du har bruk av kroppen din. Ja, han må det. Ja. Hva Jeg liker fysisk arbeid. Jeg har en far da, som er ganske fysisk, arbeider mye fysisk. Og han har vært med mye på gardsarbeid og diverse andre ting som gjør at jeg liker å være ute, og jeg liker å bevege meg, og at jeg har en sånn indre rastløshet som jeg må bare få bruke meg på, og da må jeg bare finne på noe. Ja. Men det er hest, har jeg forstått? Ja. Det har vært interessen siden jeg var liten. Ja. Egen hest når du var 10 år? Ja. Og hun har jeg enda. Og hun har du enda? Ja. For det er jo fysisk arbeid. Ja, det er fysisk arbeid. Ja, absolutt. Så jeg lærte om ansvar når jeg fikk henne. Ja. Jeg lærte tidlig om ansvar overfor et annet dyr, da, eller et levende vesen. Ja. Det tror jeg er en viktig egenskap å ha med seg. Absolutt. Har du litt konkurranseinstinkt, for eksempel? Ja. Kan det jobbe litt imot det, eller kan det være bare til hjelp? Det kan være begge deler. Ja. Jeg kan ødelegge for meg selv også. Fordi at det går på så hardt, da. Eller ja. For du gir ikke? Nei, jeg gir ikke meg. Nei, du skal klare det. Jeg skal klare det. Jeg er den yngste, men jeg skal vise dem. Er det noen øvelser du liksom har tenkt at kanskje kan komme, eller? Ja. Hva har du tenkt deg?
saging og også melkespannholding. Ja, og da vil du helst ha Saging. Da vil du helst ha saging. For jeg kommer til å bli gæren hvis det blir melkespann. Det blir for statisk, ja. Det blir for statisk. Ja. Tautrekking, det håper jeg det blir. Det håper du det blir. Ja, det har vært artig. Ja. Da, du vil Bruker vise frem. fotene. Ja. Det er fotene du føler er liksom Ja. sterkest. Det tror jeg er sterkest igjen til kroppen min, ja. Ja. Enn så er andre som skal være med, da. Du har jo fått treffe dem en gang. Ja. Hva tenker du om dem, da? Nei, det blir en artig gjeng. Det blir show. Det blir show. Ja, det tror jeg. Absolutt. Det er en knakende fin gjeng alle sammen. Ja. Oss må jo snakke litt om plassen som vi er på. Ja. På Nærskogen. Mm. Hva er det beste med Nærskogen, og hva du ville ha vist frem at noen som har kommet hit for første gangen? Det jeg ville ha gjort da, Ja. når jeg har hatt venner på besøk som aldri har vært her, så har jeg tida med på ridetur. Ja. Innover Leverdalen og attover mot Svartetta til Åsen her. For det er fineste delene til Nærskogen. Det tror jeg på. Ja. Det er rolig og stilt, og det er bare fantastisk. Også fra hesteryggen så er alt mye finere. Ja. Jeg kommer. Ja, det sier jeg du skal. Velkommen. Da sier du at det er ro. Mm. Og så har du jo tidligere nå sagt at du liker når det skjer ting, men du liker litt roa. Ja. Ja. Det må være stilt der jeg bor. Ja. Fordi at det kan ikke ha en bakgrunnsstøy hele tida. Nei. Sant. Så det er litt rart. Ja. Men det er som at det gjør meg mer urolig enn at hvis det er helt stilt. Hvordan er det at du har vært den du er i dag? Du er jo bare 22, og jeg føler jo at jeg snakker med noen som er ganske mange år gamlere, egentlig. For du er en travel dame. Ja. Det er ikke bare at du har flyttet til Nærskogen og skal ta over, eller skal begynne med ski. Nei. Hva driver du med attåt? Jeg er oppvokst med fosterbror. Ja, Mhm. det er du. Som kom til oss når han var 3 år gammel og jeg var 4. Ja. Så jeg tror jeg begynte å føle ansvar for han allerede da. Ja. Ja, og at det har fælt meg opp igjennom da. Ja. Som har gjort at jeg sikkert har blitt voksen tidlig da. Og så har jeg strevet litt selv. På spesielt i ungdomsåra og sånn. Men jeg har liksom klart å reise meg da. Ja. Og så har jeg har kjempet for de tingene som jeg har brunnet for. Ja. Og det er at folk rundt meg skal ha det bra. Og at dem jeg kjenner skal ha det best mulig. Ja. Og det har jeg arbeidet mye for det. Ja. Og det må jeg jo si er jo helt utrolig. At du vil kjempe for dem rundt deg skal ha det bra, hvis at du ikke har hatt det helt bra selv. Så Nei. er det... Jeg har hatt bra med omgivelsene mine, men Ja. jeg har ikke hatt det bra. Nei. Jeg hadde ikke det bra med Kristine. Nei, sant. Men i dag... I dag så har jeg veldig bra med Kristine. Ja. Fordi jeg har lært mine metoder å være meg selv på. Ja. Som gjør til at ting fungerer, og jeg har det fint. Og jeg har en fantastisk familie. Jeg har 2 unger, og jeg har en mann som jeg er veldig glad i. Så jeg har det kjempebra. Så godt å høre. Og i tillegg da, på sommeren så er jeg og mannen min og svigerfar min fer rundt i Norge og kjører traktorpulling. Det gjør dere, vet du. Ja. Ja! Det må du fortelle om. Ja. Da kjører vi noen konkurranse da, med traktor. Og det er ikke dem som kjører. Nei, jeg kjører. Det er du. Både jeg og svigerfar og Naril kjører. Så Alle vi har tre. med 3 traktorer. Dere kjører hver år. Ja. Fer både ned med Våler og oppe i Nord-Trøndelag og... Ok, da må du forklare til dem som ikke vet hva det går ut på. Jo, det går ut på at det er mange forskjellige traktorer som møter opp, og så blir den delt inn i forskjellige klasser, vektklasser. Jaha. Og så skal han hekte den på en vogn som er veldig, veldig tung. Og den har et lodd som forskyver seg etter hvert som den begynner å kjøre. Jaha. Så banen er 100 meter. Og det forskyver seg, og det blir bare tyngre og tyngre etter hvert som den kjører over. Og så er det om å gjort å komme over da.
og kom Ok. lengst. Først. Ja. Og der gjør du det ganske skarpt. Ja, Ja. en gang jeg kom hjem ut av pokalen. En gang bare. Ja. Da var det traktoren. Da var det traktor, men det er faktisk sant. Ja, det var det. Og da var jeg sur. Da tror jeg de hører meg helt igjen. Jeg gleder meg skikkelig til å se det i konkurranse. Ja. Jeg tror det blir show. Ja, men det er bra. Det tror jeg også. Og med den gjengen som er med da, så tror jeg det her blir Ja. bra her. Absolutt. Mm. Oi! Tror kanskje at Doffen er litt sliten. Kanskje han rett og slett trenger å hvile seg litt. Du, nå henter mamma en kopp, og så kjører mamma Doffen ut på landet. Så kan han være der på den der feriekolonien, vet du, der Ole og Dole er, og så kan han være der og bare kjenne litt på hvordan det er å ta litt vare på seg selv. Hva skjer da? Doffen er døva. Nå er det sånn at noen har 2 poeng, noen har 4, og noen har 3. Men i konkurransen på del 2 så skal vi dele ut hele 3 poeng. Så her kan fort snu seg. Under det røde teppet her ligger det 5 gjenstander, som deltakerne skal koble opp mot 5 bedrifter i Rennebu. Her er det sånn at 5 rette det gir 3 poeng, 4 rette gir 2 poeng, 3 rette gir 1 poeng, og alt nedfor der gir 0 poeng. Da kan vi gå fram og ta av duken, så deltakerne får se gjenstandene. På bordet ser dere nå 5 gjenstander. Og de kommer fra 5 matprodusenter i Rennebu. Det er Rodebakk, Hognamat, Rennbier, Kroken bakeri og Grindal ysteri. Deltakerne skal nå få frem og se, og gå tilbake til plassene sine og skrive det svaret de tror er rett. Da har dere fått kikket på så 5 tingene som lå på bordet. Nå kan dere ta opp tavlene og skrive svarene deres. Da kan blått lag få vise frem hva de har skrevet ned. Så svarer A. Grindal ysteri. B. Rodebakk bryggeri. C. Hognamat. D. Rennbier. Og E. Kroken bakeri. Rødt lag
Kan dere snu tavla deres? Og så svarer A. Grindal ysteri. B. Rodebakk gårdsbryggeri. C. Hognamat. D. Rennbier. Og E. Kroken bakeri. Gult lag, hva har dere skrevet ned for noe? Og så svarer A. Grindal ysteri. B. Rodebakk gårdsbryggeri. C. Hognamat. D. Rennbier. Og E. Kroken bakeri. Grønt lag, hva har dere skrevet? Og så skriver vi A. Hognamat. B. Rodebakk gårdsbryggeri. C. Rennbier. D. Grindal ysteri. Og E. Kroken bakeri. Og hvitt lag, kan dere snu og vise hva dere har skrevet? Så skriver vi A. Grindal ysteri. B. Rodebakk gårdsbryggeri. C. Rennbier. D. Hognamat. E. Kroken bakeri. Pizza og pølse. Feil, vet du. Da er oss oppe på Høvann på Innset, og her bor det en kar som skal være med på Regnbuemesteren 2021. Hvilken kar er det som bor her? Det må være jeg, da. Det er sikkert du, da. Hvem er du, da? Nei, jeg heter jo Hallgeir Haugan, ja. Du heter Hallgeir Haugan. Ja. Og skal være med nå og se om du kan bli regnbumester. Jeg blir det. Du blir regnbumester. Unnskyld, beklager, det var feil. Ja. Det sitter så jeg ikke meldt meg på. Nei, for du meldte på det. Jeg meldte meg på, jeg skrev inn et brev. Ja. Og jeg trodde jo det var jakten på kjærligheten til hunden. Ja, det trodde jeg. Ja, men der var det jo ikke. Nei. Og så var det jo et alternativ 2. Naked Attraction. Ja. Det var det heller ikke. Nei, det var Regnbuemesteren, ja. Ja. Og det vet jeg ikke hva jeg er. Nei, men du er med. Jeg er med. Ja, så bra. Hvem er det flere som bor i lag med det? Oi, det er så mange. Det er kjempemange. Ja. Ja. Det er nå jeg, da. Ja, det er du. Ja. Så er det når hun Bente, da. Ja. Din fru. Og hvem er det? Jo, det er hun jeg er gift med. Det er hun du er gift med. Ja. Og det var hun som sa jeg skulle være med på det her, da. Var det? Ja. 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 Og så er det han Eivind. Og så er det han Sondre. Og så er det Marte. Og så har jeg har jo en gutt til, da, men han er jo flyttet ut, da. Ja. I Soknaren, for alle ting. Ja. Men han er her, han, ja. Ja, og jeg har kjørt forbi Soknaren. Ja. Det er oppe i skråning der. Ja. Hva driver du med da, Hallgeir, når du ikke er med på alle disse reality-programmer du er med på? Det er ikke så mye vind imellom, da. Nei, jeg skjønner det. For jeg er jo med på en del. Ja. Men jeg er jo med, jeg holder på med, jeg driver noe med gard, da. Med bonde, jeg, da. Du er bonde, du. Ja. En sånn bonderomantiker, da, som noen kaller det. Ja. Men du har noe dyr? Jeg har noe dyr, ja. Du har sø? Det stemmer, på en prikk. På en prikk. Så jeg har noen, ja, jeg har noen til dem, da. Men dem har ikke du her nå, da. Nå har du sleft dem. Nå har jeg sleft dem til fjells, da. Men det er jo fysisk arbeid. Det er ganske fysisk arbeid, da. Ja. Jeg driver med det. Så du har bruk av kroppen din hele livet? Ja. Du er ikke bare bonde? Nei, ja. Ja. Men det er egentlig det jeg er, da. Ja, ok. Hoved. Det er det jeg lever av, ja. Ja. Og så, nei, jeg har jo et sånn gjærefirma, da. Ja. Når du var yngre, da? Når jeg var litt inn i Når du russ, var ja. litt Det er inn liten og versunge, som de sier. Litt inn versunge, ja. Hva drev du med da? Hva drev jeg med da? Ja. Nei, hva jeg drev med da? Begynte jeg å sprenge etter disse versungene, da. Du sprang mye? Og smått å sprenge, da. For Ja. at det var nok ikke akkurat og så er det ikke noe glansbilde. Så var det nødt til å sprenge. Men du har vært på Innset i alle tid, eller? Nei, jeg bodde nå på Oppdal, da. For jeg for nå, så jeg havnet i Oløkka, da, som de sier, da. Ja. Du fikk det en kjæreste, da. Ja, det gjorde noe det, da, vet du.
Og det er noe der som jeg bor sammen med enda. Fortsatt. Ja. Så jeg vet ikke om det var blitt Oløkka da, kanskje. Nei, det var kanskje ikke det. Nei. Men det var noe ikke å gjøre med, da. Nei. Eller attåtsett, som jeg kaller det. Jeg ble attåtsett, for jeg var så ung. Ja. Jeg var så ung, vet du. Altså, hun var jo gammel, da. Ja. Så hun er gamlere enn meg, da. År eldre. Ja. Ja. Ja, det stemmer det. Når du skal være med i Regnbuemesteren nå, så er det jo litt interessant å se på hva er dine sterke sider. Det vet ikke jeg. Det spørs hva Regnbuemesterne går ut på det. Men du har sikkert sett for det nå? Ja, det har jeg gjort. Og jeg tror rødt lys. Ja. Der tror jeg kan være god. Der er du god fordi at du er så flink på å rolle? Ja. Nei, Hallgeir. Jo, men jeg lurer, vet du. Du lurer, ja. Jeg lurer da, vet du. Ja. Når de snur seg bort, så springer jeg fram. Ja, og så, når de snur seg igjen, så står jeg rolig. Ja. Så der er det lurt, da. Ja. Så det er jo en sterk side. Det er en sterk side. I rødt lys, ja. Og så tror jeg kanskje den der Stiv Heks. Ja. Den tror jeg blir bra. Den blir bra. Ja. For det er du jo også god på. Ja. Ja. Den er god til å krype unni og skrove ut og ta det der. Ja. Så hvis de 2 konkurranser kommer, da kan Sander bare altså, da tror jeg de sliter i andre, men resten vet ikke. Nei. Da tror jeg det kan gå. Da vet jeg ikke om det går noe særlig. Å nei. Nei, fordi... Den 3000 meter og sånn. Ja, og der er ikke noe... Jeg vet ikke om jeg har så vanvittig god kondis. Nei, ok. Visste at du skulle ha visst med noe. Det fineste med innsett. Ja, når jeg åpnet glasset her, så har jeg fått skitt ut. Ja. Nå er du ferdig med det. Fort ferdig med det. Og hvis du skulle bevege deg, så skulle du ha gått på tur, da. Nei, det har jeg sikkert ført opp på Gråhøa, da. Gråhøa? Skitt utover, da. Eller inn på Sætra, kan jeg snart føre. På Sætra. Og den ligger langt unna? Nei, jo enn i Novdalen, da. Det er langt unna, nei. Nei. Der er det fint å være. Det har vært en fin spasertur rett av sted, ja. Så gjør du den dag, da, vet du. Så gjør du den dag, Når du er så ferdig med Regnbuemesteren, så må det være det. Må du feire seieren. Ja. Ja. Det regner jeg med, ja. Er det noe du tenker som... Har du konkurranseinstinkt? Jeg er nok litt vrang, tror jeg. Ja. Hvis at jeg bestemmer meg for en ting, så er det... Kan det hende at jeg er litt vrang. Men det er bra. For eksempel hvis puslespillet, hvis den legger puslespill, og brikkene ikke vil, så kan det hende jeg må. Ja, for det er ikke noe sånn, det er ikke noe avtale på det. Jo. Bestandig det. Nei, altså hvis staten, som Bente sier da, så hvis den får noen muligheter, så må den bare gripe den da. Det har du gjort nå? Ja. Hvis du kan jo bli Regnbuemester, så er det noe greit, det. Men hvis du ikke blir det, så blir det noe greit, da. Da kan vi høre litt med deltakerne hvordan begrunnelse de har for de svarene sine. Rasmus og Astrid? Ja, det blir litt på måfå. Men ja, Grindal ysteri, det er vel for å mokke ost med. B det er for selvkontroll til... Gjæringstemperatur, tror jeg. Ja. C det er for å henge opp spikkefenk med. D er egentlig fra Oppdal tannhelseklinikk. Men de blir brukt i dag da, på rennebier. Og E er vel... Ja, det er jo en bakkerspade da. Fra kroken. Er det flere som har noen begrunnelser på svarene sine her? Hallgeir? Nei, jeg trodde jo den der A da, til begynne med det var jo kanskje for å mokke opp døde flugger. Eller bier da, som det heter i Regnbu. Men jeg fant ut at det kunne ikke være for så mye døde bier etter.
De er jo mye døde bier. Og så kan jeg ikke forstå noe annet enn at det må være en Arnt Strand som drar inn i spiker til matproduksjon. Så det må jo bli Hognamat da. Den spikeren på C. Det går ikke an annet. Kan jo også være Kroken bakeri da. Men jeg har ikke... Ja. Da kjøper ikke oss noe mer der hvis at de har spiker til... Nei, det tror ikke de gjør. Det får være grenser. Ja, nei, men gode konklusjoner der. Asle? Nei, det var en litt gjetting her også, men den B-en der, jeg så for meg at den var bruket til noen form for måling til alkoholprosent. Men hvem vet? En Marit? Det ble litt fram og tilbake. Ja, hva skal jeg si? Vi har jo A, den tror jeg gikk for ysteriet. Det var litt sånn mellom ysteriet og bakeriet. Jeg tenker at den så ut som den bakespaden. Jeg kan også bruke det til å gå sånn og nedi der se for meg hvordan de da ser på konsistensen, da, om det er nok fett og sånn for osteproduksjon. Nei, det er jo bakespade. Så vi går for en blå, for det kan jo samme greiene. Der kan du også ta den opp, praktisk. Kan du se litt i konsistensen oppi den. Altså det er ren gjetting, jeg har ikke peiling. Det er bare å finne hva er det minst dårlige forklaringen egentlig. Så da går vi for A, det blir ysteriet, og så tar vi B. Ja, det er noe rødt nedi der. Ligner på noe øllignende farge på den. Det er sikkert en del av prosessen for å utvinne eller produsere alkoholvarer. C, så ble det da bier på at det spiker. Den kan du da bruke inne i bikubene på et vis for å sjekke om det er honningen der eller et eller annet sånt greier. Det var egentlig i mangel av 4 bedre forklaringer, så var det den minst dårlige, rett og slett. Så da ble det den. Og så på det så var det Hognamat, ikke for at den er for å sjekke konsistensen på kjøttproduktene. Sånn i ettertid nå ser jeg at spikeren kanskje får henge opp spekekjøtt for eksempel, så der kan det hende vi har missa. Det er jo bare når jeg kom på nå. Ja, og så da siste E, det får jeg tenke at det må være noe her som er noe enkelt her. Det er en bakespalle. Sveinung? Ja, vi har jo litt forskjellige svar da. Vi tenkte kanskje de soper opp litt ull eller innvoller eller noe sånt på slakteri da, så Hognamat, jeg trenger en sånn feiebrett. Ja. Og så trenger de temperaturmåler. Alkohol tenkte vi ikke på faktisk da, men temperaturmåler på bryggeri. Så det var B. C, det tror vi er for å avlive dronningbier med. Ok. Når du tar ut deg, så det var jo opplagt, følte vi. Ja. Det tror vi er sånn pynteredskap til osteproduksjon. Kanskje skjæreosten eller pynt på kantene og sånn. Og E var vel også opplagt for oss da, med en bakespade. Så jeg tror vi har rett da. Ja, men det skjønner jeg jo, det tror jeg sikkert alle her nå. Og det har dere jo ikke da, men utrolig kreativt tenkt. Jeg tenker oss går igjennom de riktige svarene. A. Det er en ystespade fra Grindal Ysteri. Den er for å skjære, røre og flytte ostemasse i produksjon av blant annet seterost og råblad. B. En lakenmåler fra Hognamat. Den måler styrken på laken som kjøtt og kjøttprodukter ligger til. C. Spiker fra Rodebakk gårdsbryggeri. Den bruker han som en propp i lokket når du tar prøver til ølet under lagringsprosessen, i stedet for en vintyv. Gjenstand D. Det er ei omlarvingsnål fra rennbier. Den brukes i produksjon av dronningbier når larvene løftes ut av cellene og inn i dronningceller. Og E. En spuddu fra Kroken bakeri for å snu lefslevene på takka. Det vil si, blått lag, dere har 3 rette og kan sette 1 kloss på stolpen. Rødt lag, dere har også 3 rette og kan sette 1 kloss på stolpen. Gult lag, dere har også 3 rette og kan sette 1 kloss på stolpen. Grønt lag, dere har 1 rett og får dessverre ingen kloss i dag. Og hvitt lag, dere har 2 rett, og det blir dessverre ingen kloss på stolpen, Dårel. Da har vi faktisk fått en vinner. Gult lag, Merete og Asle Olav, gratulerer.
Etter 6 øvelser ser den sammenlagte stillingen sånn her ut. På 10. plass, Kristine med 31 poeng. På 9. plass, Sveinung med 32 poeng. På 8. plass, Hallgeir med 33 poeng. På 7. plass, Toril med 35 poeng. På 6. plass, Marit med 37 poeng. På 5. plass, Merete med 40 poeng. På 4. plass, Astrid med 42 poeng. På 3. plass, Stian med 43 poeng. På 2. plass, Asle Olav med 43 poeng. Og på 1. plass, Rasmus med 46 poeng. 6 øvelser er unnagjort. Høet har fått kjørt seg. Neste konkurranse vet oss vil by på action. Og så gleder jeg oss til neste gang. Takk for nå. Regnbuemesteren er stort sett laget på dugnad, men det koster å få det på lufta. Støtt oss gjerne med et valgfritt beløp som du vipser til nummer 71 60 50. I neste program krever det at deltakerne har både balanse og hurtighet og kommer seg helskinnet gjennom rennebu. Hvem klarer øvelsen som de fleste frykter? Følg med!